En veldig god følelse å få på plass. Det har vært noe jeg har hatt lyst til, og forhåpentligvis klubben har hatt lyst til en god stund. Så det er godt å endelig få landa det og vite at det blir flere år i klubben her. Det har jo vært veldig mye opp og ned. Det har vært kommet først på lån og trives veldig og signerte så en litt lengre kontrakt og håpet jeg skulle få mer spilletid. Men sånn ble det jo ikke. Men jeg fortsatte å fighte og fighte, og halvannet år senere så fikk jeg muligheten og følte selv jeg grep muligheten, og det har nå endt med en ny kontrakt her. Det har vært en del andre klubber som har vært interessert i deg. Hvordan opplevde du den perioden? Nei, altså det er alltid hyggelig når du hører at det er andre klubber som er interessert. Men jeg har vel hele tiden hatt i bakhodet at første pri for min del er å være i Vålerenga, hvis det er mulig. Og det var det jo heldigvis, men det er alltid hyggelig når du vet at det er interesse fra andre klubber rundt om i verden. Men som sagt, hovedprioriteten min var vel hele tiden på å signere en ny kontrakt her. Et veldig bra team, et veldig ungt og spennende team. Det er jo, altså selv jeg er en ganske ung keeper, og de to andre er enda yngre igjen. Så jeg tror vi kommer til å være et veldig sultent keeperteam som har lyst til å utvikle oss. Alle har lyst til å spille. Så håper jeg også de to bak ikke tenker at de kan slappe av heller. For jeg vil gjerne at de skal presse meg, og jeg kommer til å presse de. Sånn at vi kan få et bra keeperteam som er med å hjelpe, men også presse hverandre til å bli bedre. Hva tenker du om 2022-sesongen? Jeg gleder meg veldig til vi skal starte. Jeg håper på en sesong som er et par hakk opp fra i fjor. Jeg håper vi klarer å snu noen av de kampene som vi slet med å snu i fjor. Litt færre øvert og litt flere seire, og forhåpentligvis medalje. Dere har jo vært i gang i en drøy uke nå. Hvordan ser det ut fra ditt ståsted? Det ser veldig, veldig bra ut. Altså jeg føler i år har på treninger og alt, du merker at intensiteten er mye høyere. Alle er mye mer ivrig. Det er høyere temperatur, tempoet er bedre. Jeg føler i år så ser det veldig, veldig lovende ut med tanke på at vi bare har trent en uke sammen. Når det her publiseres, så sitter dere masse synlig på flyet til Spania og Marbella. Hvordan blir det å komme ned til varmere vær? Det blir veldig godt. Jeg kjenner det er en uke med frosne tær og kalde fingre, det holdt det. Så det skal bli godt å komme seg litt i varmen på gode gressbaner og få spilt noen kamper og forhåpentligvis få 2,5-3 uker der nede med god trening og gode kamper.